TSM en generell innføring. Bransjens betydning og utfordringer. Vårt moderne samfunn og det grønne skiftet helt avhengig av mineralske råstoffer og produkter fra bergindustrien. Derfor bransjens samfunnsrolle betydelig både i dag og i fremtiden. Samtidig har bransjen, i likhet med all industriaktivitet, et miljøavtrykk og andre utfordringer som må håndteres. TSM. Bakgrunn og fordeler. Bergindustrien opplever de samme utfordringene over hele verden. Mining Association of Canada, MAC, tok initiativet til å håndtere utfordringene gjennom å utvikle et rapporteringsprogram de kaller Towards Sustainable Mining, eller TSM. Hensikten med TSM å etablere en systematisk tilnærming til bærekraftsarbeid. De siste årene har flere andre land bestemt seg for å ta i bruk dette anerkjente systemet for å styrke bærekraftsarbeidet. I 2020 bestemte norsk bergindustri seg for å nyttiggjøre seg de gode erfaringene fra Canada og implementere TSM. TSM legger særlig vekt på å engasjere seg i lokalsamfunn, og drive best mulig miljøpraksis, og forplikte seg til sikkerheten og helsen til de ansatte og omgivelsene, og kontinuerlig forbedring. TSM et fleksibelt rammeverk og et hjelpemiddel for å få på plass systemer som sikrer at driften blir mer bærekraftig på sikt. Fleksibiliteten i systemet medfører at TSM passer til et stort spenn av virksomheter. TSM beskriver hvilke systemer som må være på plass, men det virksomheten selv som bestemmer på hvilken måte dette løses. En liten virksomhet med få ansatte har også behov for å etablere systemer og rutiner, men omfanget av handlinger kan være et helt annet enn for en stor virksomhet med mange ansatte. TSM tar høyde for slike individuelle behov. Fordelene ved å bruke TSM mange. Virksomheten får en målrettet plan for bærekraftsarbeidet. Økt systematisering og dokumentasjon av bærekraftsarbeidet i virksomheten øker konkurransekraften. TSM bidrar til sikkerhet, god dialog og samarbeid med ansatte og omgivelsene. TSM bidrar til å møte de stadig strengere forventningene til ESG. Ved å bruke TSM bidrar virksomheten til å oppfylle FNs bærekraftsmål. Oppbygging av TSM-systemet, protokoller, indikatorer og nivåer. TSM-verktøyet består i dag av 8 tematiske områder. Disse kalles protokoller. De 8 protokollene omhandler følgende temaer. Forhindre barne- og tvangsarbeid. Kontakt med interessegrupper, lokalsamfunn og urfolk, forkortet ILU. Krisehåndtering og kommunikasjonsplanlegging. Helse, miljø og sikkerhet, eller HMS. Håndtering av avgangsmasser. Klimaendring, vannforvaltning, bevaring av biologisk mangfold. For hver protokoll har vi laget en egen kort video som blant annet forklarer bakgrunnen til og oppbyggingen av protokollen nærmere. Alle protokoller delt inn i delenheter, såkalte indikatorer. Det 3-5 indikatorer per protokoll, og til sammen ca. 30 indikatorer i alle protokollene. Det rapporteres på indikatorene, og for hver av indikatorene får virksomheten en plassering i form av et nivå. C, B, A, AA eller AAA. Det laveste nivået C. At man på nivå C betyr at virksomheten ikke har noen av systemene som TSM-rammeverket beskriver på plass. Nivå AAA derimot betyr at virksomheten har innført TSM med fremragende praksis. Målsetningen å oppnå nivå A, som betyr at virksomheten driftes med god praksis på området indikatoren beskriver. Husk at ved oppstart av TSM kan du gå fram i ditt eget tempo og begynne med den protokollen og de indikatorene du synes mest nyttig og relevant for din virksomhet. Det ikke et krav at du skal rapportere fullt på alle 30 indikatorene umiddelbart.
Det kan også tenkes at enkelte av indikatorene ikke er relevante for din virksomhet. For eksempel kan indikatoren effektiv samhandling og dialog med urfolk besvares med ikke aktuelt, hvis virksomheten befinner seg i et område uten urfolk. Rapportering. TSM-rapporteringen foregår på virksomhetsnivå. Med virksomhetsnivå menes den enkelte gruve, steinbrudd, pukkverk og så videre. TSM-rapporteringen går ut på at virksomheten foretar en årlig selvrapportering. Hvert tredje år blir de rapporterte resultatene gjennomgått av en ekstern revisor for å sikre kvalitet, uavhengighet og tillit til TSM-systemet. Systemet er intuitivt og pedagogisk oppbygget. Hver indikator består av et sett med spørsmål som besvares med ja eller nei. Det kan forekomme at et spørsmål ikke er aktuelt, men for å besvare spørsmålet med ikke aktuelt, må man kunne begrunne det. Når man gjennomgår indikatorene og svarer på spørsmålene, anbefales det å besvare de i rekkefølge innenfor hver indikator, siden de bygger på hverandre. Man begynner med det laveste nivået, og besvarer altså spørsmålene til nivå B, før man besvarer spørsmålene til nivå A. Det digitale rapporteringssystemet viser løpende oppnådd nivå for hver indikator. Når TSM-systemet er i full drift, publiseres nivåene årlig. Siden TSM dekker et bredt spekter av temaer, vil man i mange tilfeller trenge innspill fra flere kolleger eller medarbeidere i virksomheten for å kunne svare på spørsmålene. Det kan derfor være hensiktsmessig å dele lenken til rapporteringssystemet internt og involvere flere i utfyllingen av protokollene. Svarene man avgir må kunne dokumenteres. For å beholde oversikten over dokumentasjonen, tilbyr vi en mappestruktur der man kan lagre dokumentene tilknyttet TSM-rapporteringen. Lagringen er kun til intern bruk, men dokumentasjonen er viktig ved den eksterne revisjonen. Nettverket og støtte. Norsk bergindustri har opprettet en såkalt ekspertgruppe som består av representanter fra medlemsbedrifter i alle delbransjer. Ekspertgruppen har oversatt og tilrettelagt protokollene til norske forhold. Ekspertgruppen deler i tillegg praktiske erfaringer fra rapporteringen og bistår på den måten medlemsbedriftene med videre bruk av TSM. I tillegg finnes det i hvert land som implementerer TSM et uavhengig, rådgivende utvalg som består av ressurspersoner fra interessegrupper, lokalsamfunn og urbefolkning. Gruppen kalles referansegruppen. Referansegruppen bidrar med innsikt og kunnskap i TSM-arbeidet, og den uavhengige gruppen er et forum for god dialog om bransjens utfordringer på et nasjonalt nivå. I Norge består gruppen av 11 personer fra blant annet urfolk, miljøvernorganisasjoner, akademia, lokalsamfunn, arbeidsgiver- og arbeidstakerorganisasjoner og annen industri. Dessuten møtes representanter fra alle land som implementerer TSM jevnlig og utveksler erfaringer seg imellom. Vi er utrolig spent på resultatene fra TSM-rapporteringen og gleder oss til å jobbe videre sammen med dere på dette spennende prosjektet. Dere er alltid velkomne til å kontakte oss med spørsmål eller innspill. tsm@norskbergindustri.no Lykke til, og tusen takk for deres innsats og for en mer bærekraftig bergindustri.